Svetten renner igjen, Pål, og du er i full fart på feltet. Det betyr at kroppen er bra igjen. Ja, det første, hva skal jeg si, helt fulle treninger med spill og sånn i dag, og det gikk veldig bra, så det er godt å være tilbake og ja, spille fotball. Det begynner å bli lei å si, godt å være tilbake. Ja, jeg gjør det, men hva skal jeg si, det er litt sånn betryggende at det var ikke kroppen min, det var det gale med sist, den ble muskelen like sunn som en følge, at jeg ble spennende, så det er sånn som kan skje. Så det skal jeg leve med, men hadde det vært jeg som har skrantet igjen, så hadde jeg vurdert å kjøre en liten oljesjekk til familien. Det betyr at du melder deg klar til helga, da? Det gjør jeg. Vi får noen flere treninger nå, så får vi enda litt mer sprut i beina, så ser jeg frem til å være med på kamp igjen, for det er kjedelig å sitte og se. Ja, kamp. Vi må bare ta to ord om den kampen nå. Rosenborg kommer til å være enorme favoritter med den kampen. Er det da det kan skjære seg? Ja, altså det er den her undervurderings. En av de dårligste hjemmekampene vi har hatt i år er jo mot Nesotra. Nå er jo Start bedre enn Nesotra, men det er at hvis vi slipper oss ned, så er vi ikke bedre enn at da blir det jevnt mot de fleste lagene. Og derfor er det utrolig viktig at folk kommer på kamp og fyller stadion, for da gjør det noe med oss. Når det er dess fulle Lerkendal, dess bedre er vi, og dess mindre er sjansen for at vi skal slippe oss ned, for da har vi så lyst til å prestere for publikumssiden. Og hvordan motiverer dere guttene dere nå for det som kommer når vi leder med 15 poeng? Nei, det er at vi kan lede med 18 poeng, da. Så 21, så vi har lyst til å øke den der, og bare tidenes mest suverene seriemester. Det har vært utrolig artig.